Bulletin. Stop line. Også på CM. Oppe CM. Oppe ut. Sånn her. Ut lenger ut med den. Ja, nydelig. Det bra. Også dore du inn i nødelsen. Kom igjen. Feit på. Der ja. Nydelig. Nå er det på plass. Fint. Og ut med den. Det var veldig bra. Det var ikke sant.